Trollene på Veglifjell. Det var en gang for veldig lenge siden at det bodde en trollefamilie langt inne på Veglifjell. Det var snill og rolig troll, 7 i tallet, og ingen av dem gjorde en flue fortred. Trollefamilien bodde inne i en stamme på et hult furutre, og en dag våknet de av at trollemor hylte ut i smerte. Åh, jeg har så vondt i korsryggen, den er vond og rød! Får jeg ikke steintrollet opp innen 3 dager, vil jeg dø! Hva? Steintrollet opp, kjære jenta mi? Det er det jo umulig å få tak i, skrek trollefar redd. De andre trollene ble selvfølgelig vettskremte, og trollefar innkalte umiddelbart til familieråd. Hva skal vi gjøre? Ropte han med tårer i øynene. Jeg kan ikke miste kjæringa mi nå. Hun er riktig nok et troll, men jeg er glad i hulel. Kan jeg ikke heller bare ta seg litt fluesopp? Det vokser jo vilt overalt her. Nei, er du gæren? Protesterte det trehodede trollet. Da stryker jeg i alle fall med. Den er jo dødsgiftig. Nå må vi ikke miste huet, fortsatte det trehodede trollet. Jeg foreslår at den peneste av oss drar over de 7 blåner og henter hjem soppen hun trenger så sårt. Og slik gikk det til at lille trollebolle både fikk og tok oppdraget og vandret ut i verden. I skreppa hadde han med seg ekte trollemat, slik at han skulle få seg riktig næring på veien. Ikke visste han hvor han skulle gå, men da han hadde gått langt og lenge, møtte han Beihulder som satt i fossen og spilte så selsomt på fiolinen sin. «Vet du hvor jeg kan finne steintrollsopp, skjønne Hulder? Min mor er i nød, jeg må forhindre hennes død!» ropte han ned til henne. «Jeg sitter her og spiller! Gå i den retninga hvor mine toner triller!» ropte hun tilbake. Som sagt så gjort. Lille troll og bolle fortsatte sin vandring, og da mørket kom og han ikke lenger hørte Huldras toner, la han seg ned for å sove. Neste morgen våknet han opp uthvilt, spiste en pølsesnabb og fortsatte ferden. Da han hadde gått et langt stykke til, møtte han på ei kjerring langs veien. «Vet du hvor jeg kan finne steintrollets opp, skjønne kjerring? Min mor er i nød, jeg må forhindre hennes død!» sa han andpustent. «Jeg står her og viser vei! Steintrollsopp er i denne lei!» sa hun. Som sagt så gjort, trollebolle fortsatte sin vandring, og da han hadde gått langt og lenge, åpenbarte det seg ei grønn slette foran ham, som var full av de vakreste steintrollesoppene du kan tenke deg. «Åh, dette er som å sveve! Nå kommer trollemor til å leve!» ropte han lykkelig. Han åpna skreppa si og fylte opp med de herligste steintrollesoppene. Han ble svært trøtt etter all soppplukkinga, og sovna der i enga med soppene ved sin side. Neste morgen våknet han opp, tok skreppa si med, og satte av sted for å rekke hjem i tide. Han hadde ikke gått langt før han møtte på en vakker fugl. «Vet du hvordan jeg kan finne veien hjem til den hule furustammen på Veglifjell? Min mor er i nød, og med disse steintrollsoppene skal jeg forhindre hennes død!» sa han og holdt opp skreppa si. Fuglen svarte rolig. «Nå må du ikke bli deppa. Det er ikke steintrollesopp du har i skreppa. Den onde heksa har vært på ferde. Hun klarte ikke å la det være. Da du sovnet, byttet hun om soppen, den slemme, stygge heksekroppen. Tøm ut de giftige soppene du har, for siden du er slik en vakker kar, ønsker jeg å hjelpe deg. Ta disse steintrollesoppene, er du grei, men nå må du legge fort i vei. Jeg vil flyve foran deg.» Trollebolle smilte glad og satte av sted. Han løp det forteste bein han kunne bære ham, og før den tredje dagen var omme, var han hjemme i furustammen igjen. «Trollemor, trollemor!» ropte han glad. «Her har du soppen, dette blir bra!» Trollemor satte til livs alle steintrollesoppene og kom seg fort til hekten igjen. Og trollefar tok trollebolle på fanget og takket ham for hjelpa, og sa at han var den nydeligste trollungen en trollefar og en trollemor kunne ønske seg. Går du oppe på Veglifjell og får øye på en hul furustamme, og høre stemmer innenfra, så kan du være sikker på at trollefamilien lever friske og lykkelig der inne den dag i dag. Og snipp, snapp, snute, så var dette eventyret ute.